Hei. Visste du, eller er du bevisst på, at dersom det er en gruppe mennesker, så vil du innta en ulik rolle utifra hvilken rolle de andre inntar. For eksempel, for å si det enkelt, så kan det hende at i en gruppe med mennesker, så vil du være en som er en igangsetter. I en annen gruppe så er det en som fortsetter. Og i en tredje gruppe så er du en som fullfører. Og det kommer jo an på hvor mye kraft de andre deltakerne i gruppa legger i de forskjellige tingene. For eksempel dersom noen tar veldig mye ansvar og passer veldig mye på, for eksempel mat og måltider, organisering, hva det måtte være, så kan du lene deg tilbake. Og det organiserer seg av seg selv, fordi det er noen som bruker så mye kraft på å skape de resultatene da, som det måtte medføre. Så, vi mennesker, vi er i ulike felt, så det er veldig verdifullt for oss mennesker å være sammen i ulike grupper. I hvert fall dersom vi er bevisste på det. Hva skjer med deg i denne gruppen? Hva skjer med deg mellom den andre, mellom dere når det er 2, 3, 4, 5 eller flere? Når det er bare deg og en til, så er det enklere på mange måter å kjenne på hva som skjer. Samtidig er det en fare for at vi går ut av kontakt fordi vi går inn i konfluens, vi blir konfluente, vi flyter over i hverandre, noe som er kjempefint når alt er hyggelig og bra, men veldig ubehagelig i det vi differensierer, og fordi noe er så viktig for oss, eller noe er på et område vi har innsikt i, eller erfaring, eller kunnskap, så differensierer vi. Våger, har mot til å si at slik er det for meg. Jeg hører det er sånn. Det er for deg. Jeg gjør det på denne måten, og det høres ut som du gjør det på en annen måte. Ja. Men en annen måte å miste denne kontakten på, det kan være å projisere på den andre. Det kan være å gå i en egotismeboble, at vi går inn i en boble der vi kun tar inn det vi vet fra før, og fornekter alt annet. Ja, det er så mye spennende som kan skje i deg og meg, mellom oss, i en gruppe med forskjellige mennesker. Det er veldig, veldig verdifullt når vi er bevisste, når vi kan gi og vi kan ta imot. Så viktigheten av å kjenne seg selv er som alltid utrolig viktig. Det å vite noe om kraft er viktig. Jeg skal komme tilbake til det, for noe av det som en gestaltterapeut gjør i hvert fall, når en klient kommer inn i rommet, det er å se etter det åpenbare. Det kan også være å se etter det som ikke er typisk. Det er å se hva er det som skjer her, hva skjer i meg, hva skjer mellom oss, hva skjer der borte. Og for meg så har jeg dette med meg i livet. Og når noe gjentar seg, det repeterer seg et mønster, så er det lett å se som noe åpenbart. Dersom det er et mønsterbrudd, det er brudd i mønstret, så er det også noe jeg ser. Ser det gjennom fenomenene, det som vi kan observere og registrere objektivt. Og så klart, dersom noe er uvanlig, eller åpenbart, eller mønsterbrudd, så liksom lyser det opp, og så er det lettere å se med høyere bevissthet, eller mer oppmerksomhet, mer fokus på akkurat det. Jeg pleier å ha et ørneperspektiv, og se helhetlig, så mye jeg kan, og alltid da i en harmoni i meg selv. En avslappet ro i motsetning til stress,
som er aktivering og beredskap, og det er veldig mye uønsket som skjer da, i vår kjemi, biologi og fysikk. Så ved å være i en harmoni, så er det et samarbeid og harmoni på innsiden, og da kan vi se utover, og se klarere, så klart som mulig. Når jeg er sammen med andre mennesker, så er jeg bevisst. Jeg er også bevisst i det jeg deler eller forteller noe. Jeg følger flyten i det jeg gjør, og deler noe for å opplyse om en historie, for eksempel, utifra her og nå. For å vise de som kan ta imot det, at i dag er jeg den jeg er, blant annet på grunn av den erfaringen der bak. Jeg er selvfølgelig opptatt av å gjøre ferdig uferdig, fordi det er så vesentlig i gestaltterapi, som var en psykoterapi jeg studerte i 7 år, men som jeg har med meg som en livskunst av flere. Det å hele tiden jobbe med seg selv, og lese, ta til seg, oppleve og erfare, er veldig viktig. Så dette med kraft. Gjennom tiden, mitt virke, erfaring og det jeg stadig lærer og ønsker å lære bort, så er dette med kraft viktig. For eksempel er en teknikk eller et verktøy å vite om underdog- og topdog-kraften. Så dette er noe jeg lærer bort, spesielt til ledere, men like fullt til de ansatte. Fordi det er viktig å vite om. Uten det så er vi rett og slett mer maktesløse, og alt blir vanskeligere. Jeg vil gå mer inn på kraft nå, og jeg skal gjøre det veldig enkelt. Fordi kraft, det kan være synlig hvordan du bruker kraft. For eksempel så kan det være lett å se når du angriper noen. Det betyr ikke at du trenger å angripe i direkte, som å angripe med å snakke til eller gjøre noe mot et menneske. Men det kan bety at du angriper det mennesket verbalt ved å snakke om og fortelle hvordan dette mennesket er, og ved å bruke veldig mye kraft på ulike måter gjennom deg selv. Da brukes det kraft mot et menneske. Og det er ikke slik kraft bør brukes, fordi det vil da komme en motkraft. Det vil da komme noe tilbake fra deg, og ved å fortelle det til mange, så kan det komme fra mange, den motkraften også. Og det vi sender ut, kan vi veldig lett få tilbake. Så det beste er å bruke kraften, som kan komme av at noe er urettferdig, uakseptabelt og feil. For eksempel, som sinne, så er det viktig å gi slipp, gjøre ferdig, slik at ikke dette sinnet blir bitterhet, og til slutt hat og fordervelse, som igjen vil gå ut over deg eller den som gjør det. Men sinne er ikke feil. Sinne er en kraft som kommer når vi opplever noe urettferdig, uakseptabelt og feil. Så den kraften, den kan være god å ha i din gjerning, i din mission, i å skape noe oppover, så kraften skal gå opp i et samarbeid med noen, i noe du forteller, snakker om, men the good form er viktig da å utvise. Aldri bruk kraft mot noen, bruk til opp til noe som er godt for oss alle. Og det er også det som alltid virker. Lykke til!